sær og kul dress. Det var nytt å være så spesiell her ute. Vi hadde en plan nå, altså vi har jo på en måte kommet tilbake flere ganger etter Dødens Dal, og vi var nå bestemt på å takke ja til den første jobben, altså Slottsfjellfestivalen 2012. Skulle vi gjøre det, så måtte vi ha noe nytt, mente vi. Så kom jeg på et riff som jeg mener Sverre lagde til totalplata, som ikke kom med. Og så kom Kim med noen ideer, noen helt ferske ideer, og så bare rant det fullstendig over i positiv forstand. Jeg vet ikke hva som skjedde. Vi har jo prøvd det her før, men det har jo ikke funket i det hele tatt. Og nå bare smakk, smakk. Atmosfæren var positiv. Vi lyttet til hverandre, vi hørte på hverandre. Og når vi klarte å gjøre det samarbeidet i fellesskap, da, det er liksom det absolutt kjernen til hvorfor vi sitter her i dag. Vi har jo reist ned til det stedet hvor det startet, og det var jo i Athletic Sound hos Kai Andersen i Halden. Det er Kai. Det var her det begynte, ikke? I 91, var det ikke det? Ja. I 91 spilte vi Pluto her. Litt mer ro over ting. Jeg tror vi er litt mer layback nå. Ja, det er nok det. Det er stor forskjell. Det er jo en test å dra i studio sammen og jobbe nært. Når man ikke har gjort det på veldig lenge. Får du mer feedback jo nærmere du går rampen, eller? På det tidspunktet som jeg slutta, så visste jeg egentlig ikke hva jeg drev med. Det var bare helt sånn personlig kaos. Og da gikk jo det utover steinen. Men vi har jo blitt eldre alle sammen, og kommer tilbake med nytt mot. For det er hva vi elsker, og hva vi gjør. Samme tonen om igjen. Ja. Går det an å... Jeg lager mye egne gitarer. Det er litt moro. Kim har en idé, og så har jeg faktisk klart å produsere egne linjer. Og så har jeg laget en forslag til en ny låt. Eller sånn. Jeg synes det er moro. Det er kjempegøy å være kreativ. Da. For min del så var det sånn at livet mitt handlet om Simon på 90-tallet. Det var... Alt var Simon, alt rundt meg var det. Du levde og ånda for, og du ville dø for Simon. Og så slutta det veldig brutalt for min del, så jeg gikk jo et sånt vakuum. Men det er utrolig gøy, og det bare føles så riktig. Ja. For evig og alltid, det er sånn. De nye låtene låter Simon. Det som er spesielt med Simon er at du alltid hører at det er Simon. Prosessen med å skrive låter og hvor det skal være, altså det sier seg selv for meg. Når jeg begynte å skrive, så var det ikke noe... Jeg tenker at det er ingenting man ikke kan gjøre. Altså sånn, man må gjøre det eller gjøre det. Det er et eller annet som sier seg selv. Det viktigste er at vi er fornøyde med det produktet vi kommer med. Og jeg synes vi har funnet den tråden. Den hadde vi spesielt på begynnelsen av 90-tallet. Og frem til Metropolis. Publikum der ute har veldig forskjellige oppfatninger av hva som er liksom hva som er Simon. Det som slår meg først er at det låter Simon på grunn av stemningen. Og det er fordi at gitarene spiller mot hverandre, eller med hverandre. Så har du liksom den tyngden i trommer og bass. Så har du sårhet i vokal. Det er viktig å ikke safe. Det er viktig å gå inn for at det skal låte best mulig. Være opp til dato. Men det skal ikke ta overhånd heller. Du skal ha karakter. Det skal være de små tingene, de små ulydene som skaper den stemningen. Litt sånn venstrebeinskjøring med pedalen, det går ikke. Nå spiller vi inn låta til verdens ende. Svære trommer. Jeg digger svære trommer. Nå lytter vi egentlig til å finne ut av hvilken av versjonene. Vi legger ned flere versjoner. Alle er jo bra, selvfølgelig. Vi har spart siste låta. Hvit stjerne, hvit støv. Helt annen type låt. Rolig. Vi har et sett det skal tunes til en helt annen key. Altså det skal være en helt annen stemning.
Den var nesten litt bedre der den var. Er ikke så verst der, altså. Bra, Norad. Dette går veien. Du sitter her. Starten her, inkludert blam, blam, blam. Ja. Inkludert, det er veldig bra. Ja, det er faktisk veldig bra. Da har vi den, da. Da er du ferdig, da. I hvert fall med all basics. Da er det perk og bjeller etter hvert.